Da har vi kommet til siste innlegg og kanskje den ultimate løsningen. I alle fall så ser vi konturen av et lenge varslet nullutslippsbetongprosjekt som kanskje kan bli realitet om ikke så alt for lenge. Per Breivik, han er direktør for alternativ brensel og bærekraft i Norcem og skal oppdatere oss på et lenge bebudet prosjekt, CCS, karbonfangst og lagring fra i Breivik. Vær så god, Per. Ja, takk for invitasjonen. I invitasjonen så står det jo noe om at vi skal se inn i krystallkula. Det er litt tidlig å si at vi vet alt som står der, men det har aldri sett bedre ut enn akkurat sånn som det ser ut nå. Dessuten så synes jeg det er utrolig inspirerende å være her i dag og høre hva Svenk gjør, hva de gjør i Aalborg og sånn, sånn at vi får et press på, og den konkurransen som vi står midt i, det presset som det medfører, det er bare bra for alle sammen, og det er faktisk miljøet som til slutt blir vinneren av det. Norcem har i ganske mange år pratet om sin nullvisjon. 2013-2014 begynte vi å snakke om det, at våre produkter skulle være karbonnøytrale i 2030. Det er ganske langt fram i forhold til hva første innleder snakket om og viste til Sembyrå om 2050. Og veldig mange av de store sementprodusentene, de snakker om 2050. Vi var tøffe, sa 2030, men med undertitel, hvis vi ikke sier noe så hårete, så får vi det i hvert fall ikke til. Vi kan ikke utsette og utsette. Og det har faktisk vært den drivkraften som det skulle være for vårt arbeid på klimasiden. Hva kan vi jobbe med? Jo, vi har moderne sementfabrikker, de to vi har i Norge. Men vi kan jobbe hver eneste dag med å øke effektiviteten og få dette til å fungere stadig bedre. Men det er ikke sånne store klipp vi kan gjøre der. Alternativt brensel er jo et område som har stått høyt i kurs i sementindustrien, og de har kommet veldig langt. Lars Busterud nevner de gode tallene for Svenk. Norcem, for vår del, vi ligger på, i Brevik på over 70%, og vi ligger på 50% i Kjøpsvik. Og dette fungerer stadig bedre, vi blir stadig bedre på dette området, og det gjør vi bruker ikke det fossile, ikke fornybare brensle, og vi reduserer CO2-utslippene. Og det er masse gode eksempler på hva vi bruker av disse typene. Husholdningsavfallet, farlig avfall, beinmel og en del andre restprodukter fra dette. Og vi er altså på over 75% i Brevik, og målet er å komme til 90 i løpet av de nærmeste 5 årene. Tenkte jeg å gå tilbake egentlig og snakke videre, eller gå tilbake til den forrige sliden, men det kan snakke, altså de andre tingene vi jobber med, det er jo de ulike sementresepter, måter å lage det på, og det har jo vært tema her i dag. Mindre klinker inn i sementene, og porcelanematerialer, etc. Sånn at vi kan redusere utslippet. Men som det viste på den figuren som jeg håpet at vi hadde fått fram, men som ikke fikk med, så har vi et stort del igjen, og det er knyttet til det triangelet som viste karbonfangst. Karbonfangst vil være nøkkelen til dit vi kommer, og det har vært et stort poeng for oss, og vi har jobbet lenge med det. Så virker vel ikke den her. Der ja. Veien mot karbonfangst og lagring har vært lang. Og allerede i 2005 så begynte vi de første studiene i Brevik på skrivebordene. Se, hva er det mulig? Er det mulig å gjøre dette her? Eller blir dette bare noe vi prater om? Vel, fra 2010-2011 så har vi jobbet konkret steg for steg for å komme dit vi er. Vi gjorde et kjempeviktig prosjekt i 2013-2017, støttet av Forskningsrådet og Klimit, altså Gassnovas forskningsavdeling. Og det er grunnlaget for det arbeidet vi gjør nå. Vi er nå så nært som vi aldri har vært. Regjeringen foreslår at vi skal lage en full kjede i Norge med Norcem sementfabrikk som fangstaktør. Og der, vi går nå og venter på en beslutning i forbindelse med statsbudsjettet, som da vil være en gang i desember i år. Og får vi en slik beslutning, så mener vi at vi skal være i drift sommeren 2024.
Og da blir det selvsagt interessant å se hva er det vi da får av resultater. Og den sementen som vi får ut, vi skal fange 400 000 tonn. Det er halvering av utslippene i Brevik. Og det er Brevik-sementene som på den måten får et kraftig boost i riktig retning når det gjelder klimaavtrykk. Men altså nå får vi på den ene siden si vi håper og tror at vi får tilskuddene sånn at vi kan sette i gang. Og da er det opp til oss å bygge innenfor tid og helst også innenfor kost, sånn at vi i 2024 kan levere sement med et utrolig lavt CO2-avtrykk i starten. Og så er det å kombinere dette. Den klinkeren vi får ut, det er den vi må kombinere med de gode forslagene som vi har diskutert her i dag. Og vi må også se, og det gjør Heidelberg også, jobber masse dette med kalsinert leire. Og jeg vil også nevne at vi stopper, kommer ikke til å stoppe der. Vi jobber med konkrete, store prosjekter hele tiden. Og særlig et av disse som dere ser nå, dette med forsert karbonatisering, det at betong suger opp igjen CO2 når det blir eksponert for CO2. Altså eksponering, så har vi hatt et stort forskningsprosjekt, og det er jo en anerkjennelse til fabrikken i Brevik, at det har skjedd og gjennomført der nede. Vi har akkurat avsluttet det. Vi skal nå jobbe med å dokumentere og så videre. Men altså, vi mater knust rivningsbetong inn i røykassen, og at den karbonatiseringen har vist seg å være veldig effektiv. Og på den måten så lukker vi faktisk sirkelen. Det er et spennende prosjekt, og som jeg sa, veldig anerkjennende at vi har fått lov til å gjøre det i Brevik. Jeg vil også nevne at vi ser på elektrifisering av produksjonsprosessen. Selve kalsineringen kan vi ikke få gjort noe med, annet enn med de ting vi gjør, kan vi bruke leire og så videre, men kalsineringen av kalksteinen, det jobber vi ikke sånn sett på, men vi ser på om vi kan bruke elektrisk kraft på selve den oppvarmingen, etc., den ene tredjedelen av de utslippene vi har. Vi har gjort et første studie, vi skal gjøre et pilotprosjekt sammen med universiteter, SINTEF, IFE, etc. Og håper at dette kan gi oss veldig gode resultater også fremover. Men så er det viktig å si. Vi må ikke vente til vi får den perfekte løsningen. Det er kjempeviktig å gjennomføre karbonfangstprosjektet. Alle senere prosjekter kommer til å bli rimeligere, mer effektive, etc. Men hvis vi venter på det perfekte, så blir det ikke gjort noe. Og jeg tror derfor det er så viktig å jobbe med dette med elektrifisering, selv om det sannsynligvis ikke er en aktuell teknologi før kanskje et godt stykke ut i 2030-året. Men oppsummert, drivkraften vår har vært nullvisjonen. Den har vært veldig viktig for oss å jobbe etter. Vi har gjort mye gode regneøvelser, sånn at vi viser at dette fungerer. Vi jobber hver dag med å forbedre oss. Og bare det å få lov til å realisere karbonfangstprosjektet vil gi oss en boost på at dette fungerer godt. Den betongen som vi får den vil selvsagt oppfylle kravene som vi har snakket om i dag. Vi vil være helt i topp, og kombinert med de andre virkemidlene så har vi alle muligheter. Karbonatiseringsprosjektet er spennende, og som jeg sa, dette er anerkjennelse av god kapasitet og kompetanse i Norge, og elektrifiseringen. Det å kunne elektrifisere deler av prosessen, det ville vært kjempespennende, men det ligger nok et godt stykke fram i fremtiden. Takk for oppmerksomheten. Hva skal du ha, Per? Det var veldig spennende. Har dere snakket om det du snakket om her på slutten med karbonatisering i smeltovnene, da? Ja. Så rett og slett betong som knuses ned eller, og fraktes til anlegg og pilen måtte kjøres når det gikk gjennom den nedknuste betongen. Mm. Og det er jo der du har denne største effekten av karbonatisering, er jo når du knuser ned betong og lar den eksponeres for lufta. Og der har vi veldig trøkk, og det ser veldig lovende ut i første forsøkene. Og det er masse kompetanse i hele Heidelberg, for dette er noe som Heidelberg setter hele tyngden min på. Ja. Dette vil de være med på, men det var det. De gjorde det i Brevik, for der er de så flinke som du sa. Ja, men er det et alternativ til en vanlig CCS, eller slags, tenker man da en kombinasjon av dem? For det er jo en slags CCS det der også, ja. Eller CC et eller annet. Det er et tillegg. Tillegg? Ja.
Ja. Ja, for i vanlig, vi har jo drevet å lage og utviklet FutureBuild Zero nå, en regnemetodikk på å få ned utslippet fra byggenæringen. Ta den du. Og der har vi jo lagt inn en funksjon for karbonatisering, men så vidt jeg vet, så er det kanskje rundt 7% over betongens levetid da, av den utslippet som på en måte opprinnelig knyttet til produksjonen. Men her kan dere øke den fra 7 til et eller annet da. Et vesentlig høyere tall. Ja. Men det ser veldig fint. De første forsøkene ga veldig gode resultater, og så må vi se på de litt lenger og se og få alle resultatene inn, og så får kloke hoder virkelig jobbe med dette videre. Ja. Men den CCS-en, den som har vært mest snakk om, da, den nå har dere en... Tror dere har en plan at det blir... at 2030 blir... Jeg tror jo... Klipper vi litt snor og sånn? Jeg tror jo at vi... At forslaget til regjeringen går gjennom. Ja. Og da starter vi 2. januar. Ja. Og 3,5 år litt mer, så er vi der. Og så skal vi kjøre det inn, selvsagt. Det er helt sikkert mulig å gjøre det enda mer effektivt, bare på det anlegget også. Men vi må... Kom i gang, vise at dette er mulig, at hele kjeden er viktig, men også for oss som sementproduksjon. For da får du effekten på betongen. Ja, for så har du 5 år? 4, 3-4 år. Ja. Så det er egentlig mye mer oppløftende enn det jeg trodde. Ja. Da skal vi klare 2030-målet også. Ja. Ok, tusen takk til Per. Tusen takk for et kjempespennende innlegg. Takk for at dere tar sånn fatt i det her. Det trengs forvalente aktører innenfor alle bransjer. Og vi trenger forvalgte aktører, særlig innenfor betongbransjen, for å komme i mål med både våre egne Paris, eller våre Paris-mål og våre egne klimamål. Vi trenger nye betongkonsept og ny innovasjon herfra til månen, omtrent. Men jeg kjenner meg både optimistisk og oppløftet, egentlig, etter denne seansen her. Det skjer utrolig mye spennende i betongnæringen, i forskningsmiljøet og i byggnæringen. Det det handler om nå er å omsette her i praksis, og ikke minst skalere opp. Vi lanserer FutureBuild 2.0 om noen få måneder. Det gjør vi med flere kommuner, økte ambisjoner og enda mer trykk på innovasjon. Og da håper vi selvfølgelig at vi får med oss både enda flere utbyggere, innovasjonsmiljøer og selvfølgelig betongnæringer videre, slik at vi sammen kan få realisert 50 nye forbildeprosjekter og komme enda et skritt nærmere nullutslipp. Da er det straks slutt, men jeg skal bare nevne et par ting før vi slutter. For dem som har lyst til å se på nært hold, lukte på eller ta på ekstremlag av betong, så planlegger vi en befaring til logistikkbygget i Slottsparken i slutten av november. Der kommer opplysninger på nettsiden vår ganske snart. Og dersom du er interessert i noe annet mot formodning enn ekstremlag av betong, så kan du for eksempel delta på digitalt frokostmøte om sosial bærekraft og innovasjonsworkshop om sosial bærekraft rett etterpå. Det skjer 10. november. Informasjon om det her også ligger på futurebuild.no straks. Så da gjenstår det bare å si tusen takk til innlederne, og tusen takk for alle som møtte opp der ute i sine 1000 hjem, eller i hvert fall 200 hjem, og har deltatt på dette webinaret. Så takk for meg.